I 30 år har han jobbet som blikkenslager. Nei, det har blitt laget som vanlig beslag, vet du. Men rekrutteringen er så som så. Han skulle helst hatt flere unge kolleger. Det er i hvert fall jeg ønsker det også, da. Det er noe som unge ut og kommer, jeg kan lære dem litt, da. Og så fortsetter videre det. Før jeg slutter her, da, det blir pensjonist. Han leder familiebedriften med 65 ansatte. Og han frykter det blir verre å få tak i nye ansatte når regjeringen på nyåret strammer inn reglene for innleie gjennom bemanningsbyråer. Et eventuelt forbud mot innleie vil ta bort vår hovedkilde til rekruttering i bransjen. Og da er det mange firmaer som må ta med aktiviteten sin. Det er jo en stor utfordring å få tak i norske håndverkere. Dette er en lenge varslet innstramming, så her tror jeg bransjen må tilpasse seg. Folk trenger trygge jobber å gå til, som gir dem en inntekt som det går an å leve av. Arbeidsministeren sier flere innstramminger er aktuelle. Byggenæringen er bekymret og frykter konsekvensene av et innleieforbud. Da kan vi få forsinkelser, høyere kostnader, og bedriftene vil måtte si nei til oppdrag. Det å vurdere forbud mot innleie i byggebransjen i Oslo er absolutt også en av de tingene som jeg har på mitt bord. Og vi ser at de som er innleie, de har ofte lågere timelønn, de har lågere organisasjonsgrad og mindre trygghet enn de som er fastansatt.